Jeg valgte å gå e-business, fordi det en linje som har veldig variert faggrunnlag. Du får litt av alt. Du får progging, du får web, du får markedsføring. Og så får du da selvfølgelig også typiske e-businessfag som ERP og CRM. Det jeg liker best ved e-business jo selvfølgelig det faglige. Jeg synes det veldig mye interessant, veldig mye, lærer veldig mye nyttig, føler jeg da, i forhold til fremtiden og, ja, fremtidens IT. Drømmejobben min jeg litt usikker på enda. Du har så utrolig mange muligheter etter en bachelor. Men det blir jo selvfølgelig noe innen IT. Hvis jeg skal gi noen tips til de som vil søke seg inn hit, så det engasjere deg, delta på det sosiale og bruk medelevene dine, for det så utrolig mye flinke folk her, og utrolig mye spennende å komme med på.